Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med podcasten Fredagsnakkis. Vi er nå på episode 189. Da er jeg på plass, og velkommen skal det være. Det har skjedd ganske mye i det siste, og det store nyheten er jo at Sony har annonsert en ny PlayStation Pro, som jeg synes det er ganske kult, så jeg har lyst til å fortelle litt om hva det her dreier seg om. Så skal vi se. Ukens snakkes. Tusen takk for det, Alex. Fredagsnakkisen denne uka her, altså forrige uke, det var avduking av PlayStation 5 Pro-konsolen, som ser utrolig elegant ut. Lanseringsdatoen er 7. november, så det vil ligge på 799 euro, så det er rundt 8-9 tusen kroner da. Men jeg har ikke tenkt å kjøpe dette konsolen her, fordi jeg allerede har en PlayStation 5-konsol, så den er jeg faktisk veldig fornøyd med uansett da. Så den har kommet ganske mye nytt som har kommet. Det er ganske mye nytt som er veldig interessant. Blant annet så kan man også justere litt sånn at den kan justere litt på grafikken på hvordan her det blir, for eksempel. Så hva skal jeg begynne med da? Jeg stukker opp ganske mye. Blant annet så kan man, skal vi se. Det som er et av hovedgrepene, det er 3 hovedgreper som PlayStation-konsolen har. Det er nemlig at grafikkortet har blitt oppgradert til et nivå der konsolen leverer 67% flere regneenheter. Og en veldig rask, mye raskere videominne. Så det er mye sterkere grafikkort, så det er veldig kult. Og så er det strålesporing har blitt annonsert, slik at konsolen kan levere dynamiske effekter, refleksjoner og lysbryting. Så at solstrålen blir dobbelt og triplet så raskt som konsolen er, så det har blitt mye raskere. Og så har de kommet benyttet seg i en AI-drevet oppskalering, som kan også kalles for PSSR. Den brukes til, den gjør sånn at bildekvaliteten har blitt mye skarpere med kunstig intelligens. Og det er utrolig kult da. Ja, da får vi mye bedre, mye bedre grafikk, og du kan justere på hvor bra den er, hvor grafikken vil se ut, sånn. Det er jo opp til deg om du har lyst til å benytte av alt det her. Og vet du hva, jeg synes det er utrolig kult, altså. Altså, det er Sony prøver å altså så langt fra lanseringen i 2020, for 4 år siden, så har drevet Sony med å utvikle bra oppbyggende sin tid til å gjøre konsolen sine mye sterkere. Og det har vi faktisk fått med oss med PlayStation PS5 Pro-konsolen. Som har blitt mye kraftigere for å utkonkurrere Microsoft sin Xbox. Nå skal vi se at Microsoft må kutte 650 stillinger. Så jeg tror nok at Microsoft sliter veldig mye da, på grunn av populariteten til både Sony på PlayStation og Nintendo. Så jeg tror det Microsoft kommer til å slite mye, altså. Også blant annet Xbox Game Pass, da, som har en abonnementstjeneste, da. Da du kan få tak i de spillene gratis ved første utgang. Og så er det en annen ting som er veldig fascinerende, for at hvis for eksempel skal kjøpe PS5 Pro uten disk-dev, så har du noen spill som så har du fysisk kopi av et spill, da, som har lyst til å installere på PlayStation 5-konsolen. Men ikke til om det, for du kan også skaffe deg en CD-spiller, som du kan koble deg til PlayStation 5-konsolen uten disk-dev. Så det vil koste rundt 500 kroner for å legge til ekstra. Så jeg har allerede diskdrevet PlayStation 5-konsol, så jeg synes det er veldig greit at det er sikkert mange som er veldig glad i PlayStation som meg, da. Og det synes jeg er veldig konge, altså.
Ja, det er veldig kult å ha fått med seg mye stash. Så det kommer mye kule spill fremover da, så jeg spiller blant annet F1 og Final Fantasy 7 Rebirth og ja. Og så har det altså dukket opp en nyhet som har noe med et av de spillene jeg har i samlingen å gjøre. Det er nemlig EA Sports BSC. Så har de nemlig annonsert en nytt DLC som jeg skal prøve å finne frem her. Jeg husker ikke hva det heter i farten. Det er også blant annet lagt til årets skal vi se, de har lagt til årets biler i Rally-VM og ikke minst noen nye fartsetapper og nye steder de kan kjøre på da. Skal vi se, jeg må bare titte litt, jeg må bare finne ut. Ja. Ok, det som er nytt med den delen sin her, er at de har lagt til de rallybilene i toppklassen med da, blant annet Hyundai, Toyota, Ford og så videre. Og så skal de legge til to nye land som har kommet i årets rally-VM-sesong. Det er nemlig Latvia og Polen. Så det er utrolig kult. Så jeg har jo kjørt på Rally Polen før i Dirt Rally 2.0. Og det skulle sånn er utrolig flotte land å kjøre på med mye med gode etapper her da. Skal vi se. Jeg får bare sjekke ut. De kommer til å ha så kan jeg også ha innhold locations og car content med over 50 bilmotiver hvis jeg kjører med career mode. Og så vil det også dukke opp noen flere detaljer om fremtidige DLC som kommer i løpet av nyåret. Blant annet så er det lagt til to nye fartsetapper som skal legges til i Monte Carlo og i Portugal. Så det kommer på en senere tidspunkt da, så det er jo veldig stas. Så derfor, så det som er greia er at det kommer til å, altså når DLC-en lanseres 8. oktober, så vil det omdøpe eSports BSC til eSports BSC 24. Det er ikke noe ny rallyspill i år, men det kommer en ny DLC 5 år da, så det blir lagt til det kommer til å legge til 24-tallet på logoen på foran tittern, bak tittern, så det er jo godt innenfor da. Hvorfor kan ikke de gjøre det med Formel 1-spillet da? Nei, altså det er Codemasters, jeg er faktisk flinke nok til å legge ut årlige Formel 1-spillet hvert eneste år, og det holder greit på meg altså. Så det er jeg gleder meg virkelig til å kjøre i Portugal og i Polen og i Latvia, så det gleder meg til å kjøre på de etappene. Så det blir veldig stas det. Så dette var det. Og her er domen jeg kommer til å si nå på ukens snakkes. Neida. Jeg tror vi får sende punktum her, så da kan vi bare gå videre til neste spalt her. Hva har jeg spilt i de siste? Ja, vi kan godt starte med at jeg har spilt en del ting, og så jeg har spilt blant annet Resident Evil 4. Jeg har bare en kapittel igjen, for jeg har rundet spillet, så det er veldig stas det. I tillegg så har jeg også rundet Call of Duty 3. Det er en gammel Call of Duty-spill som kom ut i 2006, og den kom bare på spillkonsolen og ikke på PC. Så jeg har fullført historien i Call of Duty 3, som synes jeg er veldig greit. Og så får jeg prøve inn på hva jeg skal spille neste gang, da. Og så har jeg spilt mye Final Fantasy VII Rebirth. Jeg har kommet meg til jungledelen i historien, og jeg har på følelsen at det begynner å nærme slutten, men jeg aner ikke hvor lang
Final Fantasy 7 Rebirth-spillet er, men det er et utrolig stort spill. Så, altså, helt ærlig, så synes jeg at historien med karakterene og hva som skjer er helt fantastisk, altså. Det er helt, helt blow away. Ja. Så har jeg drevet på med, ja, det har kommet en ny oppdatering på Nintendo på Switch-konsolen. Jeg har blant annet spilt litt grann på, det har kommet ut en ny spill på Super Nintendo-appen på Switch. Og det har oppdaget et spill som synes er veldig interessant, så jeg har tenkt å prøve den ut. Skal vi se. Det er nemlig Chalego Rally Big Run. Og Chalego, det er, skal vi se, det er faktisk et rally-spill som er basert på Rally Dakar. Her har vi Big Run, The Supreme Four Wheel Drive Challenge. Kom ut i 1991, og dette spillet her, det er basert på Rally Dakar i 1987, faktisk. Rally Dakar-songen, 1987. Og da kjørte de tvers gjennom ørkenen i Sahara. Og jeg spilte det, og her handler det om å kjøre så fort som overhovedet mulig. Prøve å fullføre så mye map. Fullføre og komme seg veldig rask som mulig. Og jeg kom en et stykke unna, men når tiden er ute, så var det game over automatisk. Altså, det er sånn typisk sånne arkade-rally-spill da, som er på de arkadene, som du må kjøre til. Du må kjøre inn i mål før tida løper ut. Og jeg synes at det spillet er ganske fint, så det er jo veldig greit for å være et Super Nintendo-spill, altså. Den er veldig grei. Skal vi se. Så har jeg begynt å spille American Truck Simulator igjen. Så jeg tok frem min ratt og beddal, koblet til PC-en, og så kjører jeg rundt og leverer ting i delstaten, i staten Arkansas. Og der er det ganske få maps på steder og besøkte ting, da, for få byer. Og så er det en ting jeg har lagt merke til, at det er sånn, hver gang det er nye DLC-maps som er tilgjengelig på å kjøpe på American Truck Simulator, også Euro Truck Simulator 2, er det også Community Event, der jeg skal frakte forskjellige ting, og koble det til World of Trucks-nettstedet da. Og der kan du også se hvilken oppdrag du har tatt, og hvor langt du har kjørt. Og så jeg spilte litt i dag på morges, og så kjører litt rundt, og jeg skal levere last til en by som heter Texarkana, som ligger i grensen mellom Texas og Arkansas. Så jeg kom meg dit, og skal vise at jeg skal levere til stedet som ligger innenfor Texas. Og da ble det har kommet noen slags sjekkpunkter på de stedene jeg skal besøke, da. Og ikke minst, så la meg se. Da jeg kom frem, så ble jeg ikke godkjent, fordi at jeg må levere til en bedrift som ligger i Arkansas-staten. Så den byen ligger faktisk både i Texas og i Arkansas. Så det ble ikke godkjent, så ja, jeg får bare prøve en gang til en annen gang. Så det er jo veldig kult å få veldig, veldig nice å kjøre på forsøk i Truck Simulator igjen. Og så har jeg spilt litt mer SnowRunner. Så jeg er på et nytt map som er, ja. Det er to korte maps i neste sesongen jeg kjører i. Det er faktisk ganske få oppdrag, og alle de levelene som jeg kjører i er veldig liten. Så jeg synes jeg er ganske liten da, på de jeg har kommet så langt inn da, så jeg får bare kjøre på det jeg skal, og så får vi se hvordan det står til. Yes. Har jeg noe mer jeg kan komme på egentlig? Skal vi se. Nei, jeg kommer ikke på noe mer nå, så da kan vi bare gå videre til neste spalte.
dagens Formel 1-anmeldelse. Ja, det er Formel 1 igjen, og denne gangen så har det faktisk kjørt Formel 1 i Aserbajdsjan Grand Prix. Og jeg synes det har vært ganske stille løp i siste, men jeg synes det har vært litt grann kjedelig, for å være helt ærlig, og det har ikke skjedd så mye, veldig mye spesielt, bortsett fra slutten av løpet da. Det hele begynte med konfisering at Lando Norris, han fikk ikke til, for han skulle sette en lott skundetid, men så var det en gul flagg i den siste sektoren av banen, så han måtte slå ned farten, og så hadde faktisk ikke nok tid til å sette en ny runde, så da startet han fra 16. startposisjon, så det er veldig dumt da. Skal vi se. Løpet har gått greit, så det har ikke skjedd så veldig mye spesielt. Og bortsett fra at det er noen, at Red Bull derimot sliter litt grann der, spesielt Max Verstappen da, som han setter litt dårlig, synes jeg er noe dårlig lys nå for tiden da, som en gang siden han ikke får tid. Han har ikke vunnet på 7 løp, og han begynner å bli litt forbannet nå, og det som skjedde i dag, det er under gårsdagens pressekonferanse da, så sa han F-ordet under pressekonferansen, og det bemerkes av det internasjonale bilsportforbundet, og spesielt Mohammed Ben Sulayem, som er FIA-presidenten da. Og de ser ikke lys ut på Verstappen, han som bruker som er, ja, han, jeg kan se på han som et barnslig også, for å være helt ærlig. Og på grunn av at han stygge språkbruk i pressekonferansen i går, så ble det annonsert i dag at han ble straffet. Det samme samfunnstjeneste. Jeg aner ikke hva de skal finne på med han, men ja, jeg synes det er litt komisk altså. Så han begynner å bli forbannet siden han ikke har gjort det, så ikke klarte seg veldig bra, ikke det. Men tilbake til Aserbajdsjan Grand Prix. Så Lando Norris, han gjorde seg veldig bra. Han klarte seg veldig mye med å klappe. Myklet opp. Han kjørte i depoet i, ja, jeg vet ikke hvilken runde det er, men da kom han seg ut. Han startet med harde dekk, og så skiftet han til nye softdekk. Nei, ikke softdekk, men mediumdekk. Og da klarte han å ta seg, og da lå han 10 sekunder bak med stappen. Men han kjørte utrolig fort, og klarte å ta det inn og kjøre forbi han. Og så var det på slutten av løpet da, og Oscar Piastri leder stort, så var det fighting mellom Charles Leclerc, Sergio Perez og ikke minst Carlos Sainz. Vi er der i runde 50, og etter sving nummer 2 da, så klarte Sainz og Perez til å krasje i hverandre altså. Så jeg synes vi ikke klarer å følge med i det hele da, så... Ja, det blir ikke noe straff mellom de to, det er bare vanlig racing incident. Så det er, ja, vanlig racing incident. Så, det er til slutt at det blir en ny seier til Oscar Piastri. Så har vi Charles Leclerc, så blir det nummer 2, og etter at Sainz og Perez har cashet i hverandre, så klarte Charles Russell opp på 4. plass. Så er Lando Norris nummer 4, Max Verstappen nummer 5, Fernando Alonso nummer 6, Alexander Albon nummer 7, og den nykommeren er Franco Colapinto, kom inn på 8. og har skårt sin første poeng. 4 poeng altså, det er veldig på degene. Så har skårt til sammen 10 poeng til Williams. Så har vi Lewis Hamilton nummer 9, og så har vi Oliver Bearman som har satt ut Kevin Magnussen, siden Kevin Magnussen har skåret nok straffepoeng, at han blir bannet fra det løpet. Så Oliver Bearman har hamnet oppe på en 10. plass. Så det er jo ikke verst det. Det er greit å se ham kjøre mer neste år da, i Haas-teamet. Og nå skal vi ta en titt på førermesterskapet og konstruktørmesterskapet så langt. I førermesterskapet så er det Max Verstappen som fortsatt leder med 313 poeng. Så har vi Lando Norris nummer 2 med 254 poeng. Charles Leclerc nummer 3 med 235 poeng.
Oscar Piastri nummer 4 med 222 poeng. Så var Carlos Sainz nummer 5 med 184 poeng. Og i konstruktørmesterskapet så var det McLaren som har tatt over ledelsen med 476 poeng. Det blapp falt ned til andreplass med 5456 poeng. Ferrari nummer 3 med 3425 poeng. Mercedes nummer 4 med 309 poeng. Så vi altså var til nummer 5 med 82 poeng. Så det er ganske jevnt. Blant annet McLaren, Red Bull og Ferrari, det er innenfor 400 poeng radiusen, altså. Så det er utrolig spennende. Det er så utrolig, utrolig jevnt, så jeg gleder meg virkelig til løpet som pågår nå til helgen. Vi skal nå kjøre i Singapore Grand Prix, så jeg gleder meg det. Gleder meg til det. Og så har jeg kjørt Formel 2 denne helgen også. Skal vi se hvem som har vunnet sprintløpet først da. Vi har Joshua Dirksen som har vunnet løpet. Og Dennis Hauger har hatt det utrolig dårlig, så han havner helt på en 14. plass. Og så har vi, i hovedløpet da, så er det Richard Vesjord fra, som vant hovedløpet, og jeg må bare titte litt her. Ja. Det som skjedde i hovedløpet, det var at det var kollisjon allerede i det første runden. Det var fire biler som var involvert. Det er Nils Kuhlen, Pepe Marti, Rafael Villegomez og Oliver Goethe. Det var Kushmine i sin bil som sto helt stille og klarer ikke å... Nei. Jeg tror det var Pepe Marti som sto stille og klarer ikke å komme seg videre. Så var det en bil som kjørte på han, og bilen rullet over og landet opp på hjulene. Men heldigvis så går det sikkert bra med alle fire, og det blir bare kjørt 17. Det blir bare kjørt 17 løp av de 29 løpene på grunn av det rødflagget om å få ut av banen. Så det blir bare kjørt, så førsteplassen får bare 19 poeng, mens resten går litt nedover her. Men vi har Dennis Hauger som har kommet på 9. plass, og han fikk med seg 2 poeng. Så nå skal han til på førmesterskapet og teammesterskapet så langt. Vi har en ny leder, det er nemlig Gabriel Bortoletto på 1. plass med 169,5 poeng. Så har vi Isak Hadja som falt ned til 2. plass med 165 poeng. Simardoni nummer 3 med 135 poeng. Paul Aaron nummer 4 med 133 poeng. Jack Crawford nummer 5 med 116 poeng. Og så har vi teammesterskapet. Victor Racing med 243,5 poeng. Campos Racing med, på andre kvalplass på 208 poeng. MP Bullsport på tredje med 181,5 poeng. Så har vi PMA Racing som har klatret opp 2 plasser med 169 poeng. Så har vi Rogodin som har falt ned 1 plass til på 5. plass med 164 poeng. Det gjenstår bare 4 løp igjen i kalenderen. Det skal kjøres i Qatar og i Qatar og så Abu Dhabi. Ja. Yes, da er jeg ferdig, så vi får se. Jeg er veldig spent på hva som skjer til Singapore Grand Prix nå til helgen. Altså, det blir veldig kult. Men nok om det. Vi går nå videre til neste spalte her. Ja, det er en ting jeg kom på som jeg skulle ha hatt med i ukens snakkes, og det kan gå til å ta nå. Det er nemlig, i forrige uke så jeg den aller siste episoden med The Grand Tour, som heter One of the Road. Det er altså den siste, spesielt siste episoden med Clarkson, Hammond og May sammen som programleder, før de skal gå hver til sitt. De kjørte gjennom Zimbabwe, og når de nærmer seg grensen til Botswana, så har de bestemt seg for å avslutte reisen sin
i denne, denne øya som ligger utenfor saltørkenen Bacadicaddy. Det var der de har hatt sin aller første spesialepisode sammen. Så det var tilbake da de jobbet i Top Gear i 2004. Og ja, det har vært 22 flotte år med den trioen her. Og nå begynner de å bli veldig gamle, og nå går de hvert til sitt. Så ja, ja, jeg synes det er veldig synd. Jeg synes det er litt trist da. Så de kom frem til øya, og så går de i samme fotspor som de gjorde for mange år, for 20 år siden. Går på den siden der, og så plugger Jamie ut mikken sin, og så er det håndhilsen til de to andre. Der er alt ferdig. Ja. Det var litt følelseslattet, men sånn er det bare. De har jobbet sammen i 22 år, og da går de til hver sitt sitt, da. Og tusen takk til Barbie Brutal, som tusen takk for Halloween. Ja, nok om det. Vitser, skal vi se. Kellner, hvem i all verden er som står og skriker på kjøkkenet? Det er bare kokken som pisker eggene. Ja, den er fin. Hva kaller du et servett med blont hår i et skap? Fjorårets vinner av gjemsel. Hvordan redder man en druknende advokat? Ved å fjerne foten din fra hodet hans. Ja, det er riktig. Ja, det stemmer det. Skal vi se. Den er fin. Hvorfor har ikke svenskene sett Shrek? Fordi de går når det er grønn mann. Ja, den der er fin altså, med Shrek i tillegg. Der skal vi se. Hva er likheten mellom en sitron og en pære? Begge er sure, unntatt pæren. Jeg skal bare finne en vits til, altså. Skal vi se. Hva har du til å holde to? Nei, det går ikke. Da kommer vi ikke på noe mer nå, så da kan vi bare gå videre, vi. Ukens verdensrekorder. Ja, en ny verdensrekord, så la oss ta en titt. Jeg har funnet noen gode verdensrekorder som er lagt ut i denne uka her. Vi kan starte med Lego. Ja, skal vi se. Det er en trio av en trio som elsker Superman, og de har faktisk laget verdens største Lego-symbol. Største Lego av Superman-symbolet, da. Skal vi se, det er Bryce Martin, Matt Nanes og Greg Jarenchik, alle fra Wisconsin, som brukte 2 dager på å konstruere verdens største Lego-logo av Superman-logoen. Skal vi se, den har en bredde på 191,6 cm, og den slår rekorden som er fra, ja. Og skal vi se, jeg må bare sjekke her var det. Med 20 baseplates, altså bassplater, det er jo de firkantene, grå platene som legges underst da. Og de har faktisk brukt 30.426 Lego-prikker for å bygge den svære logoen. Altså, hallo, det er utrolig digert altså.
Ja. Det var utrolig flott, det. Så det utrolig bra jobba med å lage en skikkelig svær. Jeg skal se. Du kan få se et bilde her. Den der er fin. Det der er fin symbol, altså. Veldig fin symbol av Lego. Og dette er også de blå baseplatene som de bruker. Ok, vi går videre til skal vi se, vi går videre til neste. Skal vi se, hvis her har vi det mest bisarre bilmuseet i verden. Nå er det handler om småbiler. Skal vi se, det er det indiske bildesigneren Sudhakar Kanyabayana, som er en skikkelig bilentusiast. Han har faktisk Han har slått rekorden for største samling av rare biler som ligger i Hyderabad i India. Det er Siddhartha's Kaleidoscopic Sudha Cars Museum. Han har laget alle bilene sine og utstilt i et eget museum. Og det er altså biler av forskjellige ting. Så dere kan få se her nå. Ja, se her da. Nei, det er en reklame sånn. Så det er mange rare, det er faktisk veldig mange rare, ja. Skal vi se, største samling av Wacky Cars kalles det. Og skal vi se, ja, det her, nei, det. Jeg bare finner noen bilder. Ja, her har vi fin bilde. Skal vi se. Ja, her har vi det er altså alle de tingene baki her. Det er faktisk kjørbare biler. Basketball, fotball, golfball, tennisball, burger, kamera og en sko. Så alt det her er kjørbar. Og til og med en seng i bakgrunnen nå. Oh my god, dette her er helt moro og sånt, altså. Ja, dette her liker jeg, altså. Dette synes jeg er veldig moro og sånt. Og så har vi, skal vi se. Så har vi siste rekorden for i dag. Det er en anime-superfan som har laget verdens største Gundam-cosplay. Og det er kostymedesigner og bygger Thomas DiPetrillo som har klart det. Han har skapt, skal vi se. Han har knust mange rekorder med cosplay-kong-rekorder. Da har han laget en replika av RX-78-2 Gundam, som er ja, Gundam. Det er en slags mekanisk robot fra et anime-serie. Ja, ja, det er anime. Skal vi se, her er et bilde her. Og dette er også det du viser frem, da. Herregud, se på den, da! Alt er veldig fungerbart, Bart. Og ja, dette er han i kroppen, da. Ja, dette er utrolig, utrolig imponerende, altså. Fy søren. Skal vi se. Ja, det var, ja. Mobile Suit Gundam var animeserie fra 1979. Og drakta er hele 3,12 meter høy. Så den er ganske stort, altså. Ganske, jeg mener ganske høyt. Så gratulerer til han Thomas med en imponerende kul cosplay, altså, som er veldig fungerbart. Alright, det var rekordet det. Så nå går vi over til skal vi se, jeg må bare sjekke litt. Alright, da er det bare å sette i gang med ukens Pokémon. Ukens Pokémon! Ukens Pokémon! I ukens Pokémon så skal vi snakke om en historisk Pokémon som synes det er veldig interessant. Da jeg skulle researche den Pokémon her, så er det mange interessante fakta. Det Pokémon jeg skal snakke om i dag, det er nemlig Rallycanth.
Ja, det er nemlig Relicanth. Skal vi se, jeg må bare fjerne sånn. Ok. Relicanth, eller på japansk, Glanth, er en langvittig Pokémon, er nummer 369 i den nasjonale Pokédexen. Den har både vann- og steintype. Den er 1 meter høy, og jeg tror den kan telle det som et lengde lang, tenker jeg. Ja, vi får se. Den er 1 meter høy slash lang, og den veier 23,4 kilo. Relicanth er en Pokémon som er sterkt basert på Colocanth. Den er dekket med harde brune skjell som ligner på forenede seiler. Den brunbrune hodet har usående skinnbein som er mindre på en hund. En trekantet pigg stikker ut fra bakhodet. Solbrune flekker dekker kroppen, og det er en rød flekk på begge sider. Den har to par brystfinner som den bruker til å presse seg langs havbunnen. I tillegg har den rygg- og bekenfinner nær halen. Halefinnen har en bølgekontur. Sammensetningen av skjellene sammen med dens fete kropp og oljefylte svømmeblærer lar motstå den intense trykket fra havdypet. Relicanth hadde en gang tender, men de har for lengst atrofiert. Her blir den visket bort. Som så da er Relicanth en filtermate som lever av mikroskopiske organismer som den suger opp med sin tannløse bunn. Den har holdt seg uendret i 100 millioner år og forblir som sådan fordi den allerede er en perfekt livsform. Det ble oppdaget under en dyphavsekspedisjon. Relicanths navn kommer fra en oppdagelsesreisende, hvis navn fungerte som en variant av det. Så skal vi ta tekst på opprinnelsen. Relicanth ser ut til å være basert på Coelacanth, en fiskorden som blir antatt å ha blitt utdyret for rundt 66 millioner år siden, frem til det ble gjenoppdaget i 1938. De regnes som levende fossiler fordi det fremstår praktisk talt uendret fra sine forhistoriske slektinger. Dette gjenspeiles i Relicanths rock typing, som er karakteristisk for faktiske fossil-Pokémon, og eldre utseende. Relicanth matcher den indonesiske det er opprinnelsen jeg snakker om her. Så dette her er faktisk fisten, det er altså Colocanth, som vi trodde var utdyret, men det kan du se i levende livet. Skal vi se, Relicanth matcher den indonesiske Colocanth i fargen, mens den skinnende farge er som på den mer kjente Colocanth fra det vestlige indiske hav. De uregelmessige formene på Relicanths brune kropp med store røde flekk kan være inspirert av gamle skattekart. Yes, gamle skattekart. Skal vi se, det er så mer her. Relicanths Pokédex-oppføring i Pokémon Ultra Sun kan referere til det faktum at Colocanth-slekten Latimeria er oppkalt etter Martyrie Cornei Latimer, oppdageren av det første moderne Colocanth-eksemplaret. Relicanth kan også hente inspirasjon fra Plasotherms, en utdødd klassefisk med pansrede hoder. Ja, ja, veldig mye interessant faktisk. Navnet Glanth kan være kombinasjon av G, som er en gammelt mann, og Colocanth. Og navnet Relicanth kan være en kombinasjon av Relic, som er noe gammelt som har overlevd gjennom tiden, og Relic eller Colocanth. Og dette var veldig interessant fakta om Relicanth, som er veldig inspirert fra sånn fisk, som jeg trodde var utryddet for mange, mange millioner år siden. Og dette her er et bilde som er tatt fra sørkysten i Sør-Afrika i 2019. Så det er en forhistorisk fisk som lever i dag. Hvor kult er ikke det? Helt fantastisk, helt fantastisk. Og med det så er det på tide å runde av denne podcasten her. Så tusen takk for at du så på denne episoden med podcasten Fredag Snakkes. Og ja, tusen takk for at du så hørte på YouTube, eller på SoundCloud, eller hørte den live på Twitch. Og så er det for så vidt for at du trykker på abonner-knappen hvis du ser på YouTube. Så ser det mer som for at du trykker på abonner-knappen, så da, og trykk igjen på bjellet, for da får du varsel for hver gang jeg legger ut en ny video. Og så smash igjen en like hvis du synes at videoen er ganske bra. Og så streamer jeg på Twitch,
twitch.tv/bishopenhx, og så er episoden ute på SoundCloud hvis jeg har lyst til å høre det her da. Og med det så er det på tide å runde av her, så tusen takk for at du så på denne podcasten, og så ses vi neste uke.